Kula opp, folkens, og hjertelig velkommen til litt mer Ottos Liv. Otto driver og øver på gitaren, og Johnny, vår kjæreste, tror jeg nå i hvert fall. Kjærester, ja. Vår kjæreste, han måtte si Marie på do at han måtte reparere den ødelagte doen. Og så har jeg lest litt i kommentarene her da, folkens. Og nå er det jo sånn at jeg har fått beskjed om å rydde opp etter meg når jeg har spist, sånn som nå. Kan jeg legge den inn i kjøleskapet, så blir den ikke dårlig med en gang. Er det ikke sånn? Jo, der vet du, la den inn. Og Johnny, du kan rydde litt i den. Det her har vi jo snakket om, Johnny, at du liksom skal være the designated cleaner. Mens Otto skriver musikk. Det tar forbaska lang tid å skrive musikk, da. Men nå så jeg også i kommentarfeltet siste gang at det var veldig mange som lurte på, oi, Leif Kristoffersen har lyst til å komme bort til henne. Ja, men det er klart, Leif! Det er klart du kan komme bort til henne. Se på TV med Johnny litt, du. Ta bilder sammen med dere, da. Sånn. Og så kan du gå og se på TV. Så forhåpentligvis ser dere på TV sammen. Jo, jeg så det var veldig mange som var sånn, hvorfor er det ikke noe spørsmål på slutten? Og det er ikke noe godt svar på. Gi sangen ditt et navn. Den er ferdig. Men vi kan ha spørsmål på slutten denne gangen her, da. Men jeg kan ikke love at vi har det hver gang. Kan ikke det? Kan ikke det? Denne sangen kan hete I Wrecked Your Face. Så det er jo tross alt en veldig sint Otto Vicious. Det var kanskje en ballade det her, da, men Ok. Må du gå hit for å er sangen ja, du må ta en dusj, du. Du, ta en tankfull dusj, Otto, være grei, så blir du litt inspirert. Nei, altså, vi kan ha spørsmål. Det er ikke alltid, jeg lurer på noe, da. Men liksom, om det er en stor avgjørelse, om det er noe som må bestemmes, så kan du banne på. Hvorfor kommer du ikke inn der, kompis? Så kan du banne på at jeg kommer til å spørre dere. Men nå er det liksom sånn, vi prøver å få opp skillen litt på disse gutta her, og der er han å komme inn, det er hyggelig. Hva heter det? Leif Kristoffersen. Vi prøver å få opp skillen litt på det. Og så skal vi jo flytte etter hvert, da, og bygge et hus. Men det blir ikke den gangen her. Nå skal vi prøve å gå opp et nivå her. Skrive 4 sanger. Å, det rekker jeg jo ikke. Ja, kanskje vi skal flytte. Skal vi det? Skal vi det? Om du skriker ja til skjermen nå, og jeg ender opp med å ikke gjøre det, så er jo det litt dumt, da. Men jeg tenker litt nå på hva vi skal gjøre. Vi har veldig mye penger, da. Vi har råd til det. Du er veldig sint fremdeles. Er det noe jeg kan gjøre for å gjøre dem mer blid? De sinte for bagateller. Ja, uff da. Får ikke jeg være i sofaen heller? Det er jo ikke plass til meg der. Kanskje jeg kan jamme litt, så kan de andre komme og danse til meg. Oi, hei, hvem er du? Inviter hun inn da, Otto. Nå blir det jo rene festen her. Ja, men, jeg må gå. Spill sang. Rock. Spill litt rockmusikk. I gata vår. Ok, Otto, hvem er det her da? Sjefen ringer, skal jeg ta den? Nei, du skal slutte på jobb. Nei, men slutt på den jobben din, da! Slutt på jobben. Sånn. Sånn, kan du gjøre det? Ok, ja. Sånn. Kan du ikke danse til musikken? Oi, du kan fri. Wow, her var det mye. Se på, da. Se på den, da. Altså, gadd ikke mer. Akkurat nå kommer du og ser på. Hva er gærent med deg, mann? Ta dans, da. Dansefest. Vi skal ha dansefest. Dans. Det var kul låt. Tevenei. Nå føler jeg at jeg er med på festen. Det var ekstremt hyggelig. Vi setter opp denne her sånn, da. Å, se der da! Det koser seg. Oi, hvem er det du ikke liker, Johnny? Dere kan danses, gutta! Stern Serpenouche. Stern Serpenouche. Ok, ta ned veggene, jeg liker ikke apeveggene. Hva var det her for noe? Her, forskjellige veggplater, ja. Dere skal flytte snart, gutta, dere skal flytte snart. Nå er dere topp på sosial og topp på moro, det er megabra. Da tror jeg egentlig at du skal få hun der. Så hun... Nei, du sitter og slår... Ok, jeg må dessverre be deg om å dra. Må dessverre be deg om å dra, fordi du sitter og slår PC-en. Oi! Å ja, nei, hun ble glad, hun. Jeg vil at du skal fortsette å skrive, ja. Skriv en sjangerbok. En lekenbok, siden du er i det lekende humøret ditt. Ok, du tok den blund der, du. Promp til velbehag. Ja, det er bra. Men du... Kompis, skru av det rakkelet der, og så tar du og begynner å skrive en sang til, synes jeg. Kom igjen, det må du gjøre. Det må du gjøre. Dette går rette veien det da. Nå tenker jeg at vi skriver en bok til, og enda en bok etter det, og så flytter vi. Etter det flytter vi. Så er vi inne på noe. Så føler jeg vi er inne på noe. Men jeg tror... Spillings! Du er veldig ukomfortabel. Hva er galt med deg? Er du trøtt? Er du trøtt? Er du pinglete? Eller Johnny Zest? Nei. Nei, det var Otto det. Dere er begge ganske trøtte da. Vet du hva? Siden jeg vet at dere blir så veldig godt humør av deg. Kan ikke dere bare ta og gjøre litt sånn ordnings da, som jeg vet. Men hva er det nå da? Ok, den har pause så han ennå ikke går i seng. Vil dere ikke det nå, eller? Slå opp? Det var fordi jeg har dårlig humør, ikke si sånt. Ikke si sånt da. Fri. Ok, det er dagens spørsmål. Skal disse gutta gifte seg? De er jo så trivelige sammen. Det er så bra å gjøre ordnings, fordi da blir de så veldig, veldig glad etterpå. Og så sover de godt, sover de veldig godt. Oi, du kommer til å måtte stå opp og gå på do, vet jeg. Det var litt dumt da. Du er egentlig veldig sulten nå, men legg deg rett etter deg da. Skal de gifte seg? Skal Johnny fri til... Oi, sånn, der må det vaskes opp, ja. Skal Johnny... Nei, ja, du må det du også, ja. Men det stinker jo av den doen. Kan ikke noen vaske deg? Det må vaskes. Ja, det gadd dere ikke. Dere lever i en svinesti, ass gutta. Sånn. Ja, det her er helt forferdelig. Nå håper jeg hun... Maiden kommer snart. Det er også noen som sier at de vil at Otto skal skifte hudfarge og hårfarge. Men det er jeg ikke enig i, altså. Jeg synes han kler grønt veldig, veldig godt. Og jeg synes han er kul med rosa hår. Må ikke glemme det, at han er en rocker, så han har stil å opprettholde. Han har fått regninger. Jeg kommer ikke til postkassen, jeg greide å kaste posten inn. Hva er det fordi han er inne på tomta? Tør du ikke gå inn på tomta? Royalty report, ja. Det var ikke så veldig mye. Kanskje jeg skal øve på skrivekunst. Oi, du er forbanna i dag, ja. Åja, vaskemannen er så hyggelig da. Han ordner opp i alt det som er dumt og ekkelt med. Sånn, så foreslår jeg at du skal være noe mat inne der. Ja, den er bra. Ta spis den. Ta en porsjon av den. Åja, det var deg det. Åja. Jeg må... Jeg har jo ikke gitt ut bøkene engang. Og etter det så tar du og skriver, og fortsetter å skrive prompt til velbehag. Der vet du, tar jeg en liten matbit nå. Ok, det var ikke... Nei, nå surrer jeg fælt. Ta deg en matbit, du. Ta en porsjon. Sånn. Så hvordan står det til med etter at du har spist? Da står det ganske bra til med deg da, kompis! Har du rottefangeren til gitar inne i inventoren din? Det er jo litt bøllete da. Fortsetter å skrive en sørgelig sang da. Spiste du det hele tatt ferdene? Hvor er du nå? Du står der ute og spiser, du. Det er fordi du har gitt ut den, ja. Fortsett med lekebok. Det er bra. Ok. Ja. Det er noen søte turtelur, da. Men jeg synes han skal beholde stilen sin inntil videre. Kanskje hvis han en gang skifter karriere eller noe, så er han nødt til å gjøre det. Leif, hva er det du vil, Leif? Ja, kom bort du, Leif. Jeg liker deg, Leif. Men det viktigste å ta stilling til her er, skal de gifte seg? Og det synes jeg så absolutt at de skal gjøre. Og Johnny, gi ut boka di. Krom til velbehag. Og så gjør du dagen lysere for stakkars Leif. Han ser litt trist ut i dag. Og så vil jeg at du skal øve på skrivekunst, ja. Fordi du må bli bedre, så vi kan faktisk tjene noe penger på de bøkene du skriver. Skjønner akkurat nå, så holder ikke mål, ass. Det er ikke bra nok de bøkene du skriver, Johnny. Skjønner du det? Ja, Johnny er utadvendt, så fint da. Ja. Ikke noe tvil om at dette går rett i veien. Og der gikk det minus i kassa igjen, vet du. Minus i kassa igjen. Hvorfor har du bare... Hva er det du driver med? Er det helt pøbelsk, eller? Nei, vet du hva? Nå flytter vi ut. Det har vi snakket om, og dere vil det. At vi skal få et eget sted å bo. Og dette skal vi bygge fra bunnen av. Vi har veldig mye penger nå som Johnny har kommet inn. Kanskje vi blir litt blakke igjen, men da må vi bare jobbe oss ut av det ved en senere anledning. Men nå sier jeg at vi flytter. Flytt med husstand. Etter at jeg er ferdig med å spille gitar. Øy! Det er det nå. Jeg orker ikke vente mer. Ok. Nå vil vi flytte. Gjeldende bolig for husstand. Vi har 40.129 penger. Her kan jo valget deres komme. Det blir 2 valg, da. Klarer dere det, folkens? Jeg har lyst til at Johnny skal fri til Otto. Siden de fortjener hverandre. De er så flotte med hverandre. Og så vil jeg flytte. Men hvor? Alternativer, dit kan vi jo ikke flytte. Men her er det, vi trenger en tomt da. Det er kanskje ikke så bra spørsmål. Det var en dyr, fin tomt da, veldig stor tomt. Og se der, å herregud, de var dyre! Wow! Ok. Ja, skal vi flytte dit, eller dit? Den som koster 1500, den som koster 3500, eller den som koster 5500. Det skal vi finne ut av det neste gang, og så si hva dere synes om denne giftinga. Jeg synes det er veldig, veldig trivelig da. Inntil neste gang, folkens. Det blir neste fredag. Ha det bra.